Hei og god morgen. Nå tenkte jeg faktisk at jeg skulle lage en liten helgevlogg. For jeg har nemlig meldt meg på neglekurs på Tone Lise Akademiet. Det gjorde jeg i starten av det året her, så jeg var egentlig veldig usikker på om det kom til å bli noe av, med tanke på hele situasjonen og alt som har skjedd i det siste. Men jeg fikk beskjed for rundt 2 uker siden at det fortsatt kom til å skje, noe som gjorde meg veldig, veldig glad, for jeg har hatt lyst til å gjøre det her i 4 år nå, så nå tenkte jeg at det var litt på tide å få gjort det. Jeg merker at jeg er veldig, veldig spent, men en veldig positiv ting er at vi har fått lov til å velge egne modeller, så da skal en av mine nærmeste veninner, Thea, være med å sitte modell, og det føler jeg på en måte roer meg ned litt, fordi da er det noen jeg kjenner, og da klarer jeg på en måte å slappe av litt mer, da. Kurset skal være i dag fra rundt 10 til 3, og i morgen fra 10 til 4. Så jeg tenkte egentlig at jeg skulle prøve å vlogge. Jeg vet ikke helt om det er lov, men jeg tenker at vi prøver, så får vi bare se hva vi får til. Nå er klokka rundt 8:30, så jeg tenker at jeg skal ta og spise litt frokost, og så er det ikke så alt for lenge til jeg skal dra. Know what I got, know what I want. Boy, don't get me wrong. Sure, we're having fun. But it don't mean that I'm in love. I like you a lot, but you gotta step up. I'm through trying to tell you what to do, how to make me fall for you. You should learn that on your own. I play cool, 'cause I hope you pick it up soon, and you know just what to do, don't you? Boy, just be honest, I know you want it. Akkurat kommet hjem. Nå er klokka straks 8, og jeg merker at jeg er veldig, veldig sliten allerede. Det har jo vært en veldig lang dag, og jeg har vært veldig stresset hele dagen egentlig, så nå merker jeg at det var litt godt å komme hjem. Som dere sikkert så filmet vi veldig lite inne på kurset, men det var rett og slett fordi hele dagen startet med teori, og så hadde vi rundt 1 time til å prøve å legge negler på modellene våre. Dagen har vært veldig gøy. Det har vært veldig lærerikt og utrolig mye mer vanskelig enn det jeg trodde det kom til å være. Men vi merket jo allerede etter, eller på negl nummer 2 da, at det allerede begynte å bli litt bedre på teknikken. Men man lærer jo fort litt sånn hva man bør gjøre og hva man ikke bør gjøre, bare at det tar litt tid. Det var i hvert fall en utrolig hyggelig dag, og rett etter vi hadde vært på kurset så dro vi ned på Aker Brygge på Asia og spiste og koste oss, som var veldig, veldig hyggelig. Og det er veldig lenge siden jeg har vært ute på restauranten nå, så det var veldig koselig å gjøre det igjen. Men jeg tenker i hvert fall nå at jeg egentlig skal begynne å fjerne sminken. Så skal jeg bare se en film, vil jeg tro, og bare ta det helt med ro. Og så snakkes vi igjen i morgen. Da var det blitt søndag, så nå er vi altså på dag 2 av kurset. Jeg har kledd på meg og er klar for å dra. Og Stian er så snill og kjører både Thea og meg til kurset i dag, så det er veldig snill. I dag blir det i hvert fall mye mer tid til å legge negler og få gjort ferdig, for jeg ble jo ikke ferdig med de 2 neglene som jeg rakk å gjøre i går heller. Så er det jo 8 resterende negler som vi skal få på i løpet av dagen, så jeg satser på at jeg blir ferdig. Men nå tenkte vi å dra, så da skal vi dra og hente Thea, og så drar vi rett til kurset. Så skal jeg passe på at vi klarer å filme litt mer i dag enn vi gjorde i går da. I'm not being mean, I'm just being me. I don't make it easy, but I'm worth the while. All that I ask is for you to please my every need to put in the time. I'm through trying to tell you what to do, how to make me fall for you.
You should learn that on your own. I play cool, 'cause I hope you pick it up soon, and you know just what to do, don't you? Boy, just be honest. Kommet hjem. Nå har klokka rukket å bli 7:50, så det ble en veldig lang dag i dag også. I dag brukte vi hele dagen til å bli ferdig med settet, sånn at man klarte å legge 10 negler totalt. Jeg ble nesten ferdig, men ikke med alle stegene, så Thea og jeg bestemte oss for å dra hjem til henne og gjøre det ferdig der. Og alt i alt så vil jeg faktisk si at jeg ble veldig fornøyd. Til å være første gang så synes jeg at det ble veldig bra. Det er jo selvfølgelig ting man lærer underveis, så man vet at man ikke skal gjøre neste gang, og som man kan gjøre neste gang. Så nå er det jo egentlig bare å bruke tiden fremover til å øve. Jeg synes i hvert fall at kurset var utrolig lærerikt. Jeg lærte masse, og følte det var veldig nødvendig for å begynne å sette på negler. Vi fikk også en stor pose med produktene som du trenger for å legge negler. Så nå er det egentlig bare å begynne å kjøpe sånn glitter, stickers, farger, sånne ting. Så jeg har hatt en veldig fin helg. Jeg er utrolig sliten, men det var veldig verdt det. Og anbefaler egentlig alle å dra dit hvis de har lyst til å ha mulighet. Jeg håper i hvert fall at jeg fikk filmet nok, og at jeg har fått satt sammen en vlogg og postet den så fort som mulig. Nå tenker jeg at jeg skal fjerne sminken. Og legge meg rett ned i sengen, kanskje se litt på en serie. Og så tenker jeg at jeg snart skal legge meg, fordi jeg er sykt trøtt. Jeg er helt, ja, tung i hodet, fordi det er så mye inntrykk, og ja, man blir sliten. Men jeg håper i hvert fall at dere har likt den vloggen her. Så da får dere ha en fortsatt fin dag, og så prates vi i min neste video.